Augustinsson som gikk fremover der, kommer til et skudd. Oi, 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 den går via stolpen. Det som er... Se, her kommer de. Kommer til et skudd, og den går i stolpen. Den går helt opp på motsatt kant, Emil Lyseth. De drar seg inn i banen, og så legger han igjen, og de kommer til et skudd der. Skade forsvarer. Shrupalla prøver å... Oi! Og så er det dømt straffespark. Prøver seg litt til siden her. Prøver å syke ut Shrupalla, og han er på den, men han sitter i mål for Shrupalla. Vinneball høyt tryggladet. Oi! Og så roper de på straffe. Moen Rygg prøver å trylle inn der. Blir ingenting i denne situasjonen. Flotve kommer på en ny bølge her. Og ender opp med et stilt seg opp ute ved hjørneflagget. Og skal svinge inn for trygglade. Første stoppe. Og så er det... Oi! Så er det dømt straffe da? Det var i hvert fall Flotve. Gjør ingen feil. Triller den fra press. Viktig i det oppbyggende spillet for Rosenborg. Kommer til skudd her også større sett. Den blir for enkel. Ballen gunstig. Shrupalla. Kommer til skudd. Også den rett på keeper. Åsen drar seg fint forbi der, ung gutten. Og så kommer de til et skudd. Den går langt over. Rosenborg og Mathias Flotve for Lade. Oi, der kommer til et skudd. Kommer til skudd her, Rosenborg. Den går til side. Rosenborg vinner ballen. Blåses mot Moen Rygg. Og Trygglade får muligheten til å komme seg ned igjen. God passning der. Her kan de komme til skudd. Shrupalla. Blåses mot Moen Rygg. Og Trygglade får muligheten til å komme seg ned igjen. God passning der. Her kan de komme til skudd. Shrupalla. Komme seg ned igjen. God passning der. Her kan de komme til skudd. Shrupalla.